Hallo, hallo, det er Nordixio, og velkommen tilbake til Radical Relocation. Jeg vet ikke, jeg hekta på det spillet her, folkens. Jeg kan ikke for det, men jeg bare blitt helt hekta på det. Jeg sa det at dette her blir ikke noe serie, og det blir heller ikke noe lang serie. Jeg må bare spille det en gang til. To ganger til? Ok, to ganger til. Kanskje tre. Jeg bare blitt helt hekta, og jeg så gira på å prøve båter og sånne ting som det også. Og det virker som om folk synes det var helt ok å se på det spillet her. Jeg har jo kjøpt den dummeste bilen å bruke på det opplegget her da, men jeg tror bare det gjør det litt mer komisk, så jeg tror bare vi skal fortsette med den bilen. Trykk like hvis du vil se mer. Dette her skal ikke komme i veien ifra for noen faste serier og sånn, altså. Jeg kjører dette nå litt ut på dagen. Tidligere i dag så var det Planet Zoo og sånne ting, og så tror jeg også jeg kjører en episode i morgen. Men for sjokk jeg gjør. Uansett, bare trykk like hvis du vil se mer. Så, vi skal ha med oss et piano, en seng, et hundehus og en sofa. Og alt det skal opp på den bilen her. Så hva mest logisk? Spør du meg, så blir det å ta pianoet på taket. Ja, akkurat. Akkurat sånn jeg hadde planlagt. Vi skal ha pianoet på taket. Oi, sant. Jeg tror det var litt tungt for bilen. Skal vi se, kan jeg få se hvor mye han detter ned? Ja, det blir litt tungt, men det går helt fint. Ok, og så tror jeg vi tar senga oppå der igjen. Ok, det funker ikke. Vi tar sofaen. Hvordan skal jeg gjøre det med den da? Hvis jeg tar så vipper den. Hva skjedde der? Skal vi se sånn. Og den veien. Så legger vi den der. Og se her. Ok, best å flytte lasse ever. Ok, og så setter vi hundehuset oppå der, sånn at det detter inn sånn. Oi, men skal jeg blomsterpotter med oss også? Da setter vi den der bare for å gi litt sånn... litt ekstra tyngde... nei. Kan vi sette den bakpå her? Nei, det er en dårlig... Aha! Vi setter den frem på... Nei, det får jeg heller ikke lov til. Ok, så nå står den planten og balanserer oppå... Nei. Hundehuset ser litt sketchy ut. Ikke oppå de putene dette ut av sofaen, for da... Da musser vi hundehuset. Ok, hvor langt skal vi? Vi skal ta den første til venstre, høyre, høyre og høyre. Ok, første til venstre, høyre og høyre. Let's go. Vi har 3 minutter på oss. Ok, det er ikke så bra akselerasjon på den bilen her. Jeg hører noen som dunker. Jeg vet ikke hva det er som dunker, men forhåpentligvis så går det greit. Og så klarte jeg å stikke meg selv på øynene nå, og det hjelper akkurat ikke så veldig mye. Det er jo så dårlig sving på denne her. Ok. Og så... Nei, nå! No! Oi, sant, det gikk i 1000 knas det, faktisk. Men vet du hva, jeg girer ikke opp, jeg. Jeg skal få det til jeg med sånn som jeg har stablet det nå. Jeg har bestemt at det skal være sånn som dette her, og det skal være sånn som dette her helt frem til mål, skal det. Så jeg må bremse litt rolig her, sånn at den blomsterpotten ikke fikk ut, og så må jeg begynne... Ja, det var... Ja, ok. Greit. Ok, så rolig bremsing, sånn, og så litt høyre sving, venstre sving mener jeg, det er venstre som er på den siden, og så gir vi litt gass, ja da, det ser bra ut, jeg vet ikke hvordan jeg skal klare dette her på 2,5 minutter, men ennå så, jeg har brukt 0,5 minutt bare på den første strekningen, og så skulle vi til høyre her, var det ikke det? Nå kommer vel sikkert hundehuset til å forsvinne da, når jeg nå plutselig legger meg... vent! Vi kjører... Nei! No! Ok, ny plan. Nei, det var ikke det som var planen min. Hvis jeg setter den der... Oi, sa han. Hvis vi setter den der... Der har vi det, vet du. Og så setter vi hundehuset der. Og så setter vi blomsterpotter der. Nå har man det. Det ser ut som det heller litt til venstre, dette her, men... vi prøver også hva som skjer. Hvordan er du i svingen her nå, da? Ja, det ser ikke så gale ut, faktisk. Se her, vet du! Her kommer flyttelasse. Jeg var nesten borte i den der dingsen som stakk opp der. Nei, den planten vipper. Ikke vipp. Vi kjører rett gjennom parken her. Og så skal vi ta en høyre... Oi, det er veldig lite å svinge på her nå. Det er ekstremt lite sving på den bilen her. Nei, ikke ut forbi. Nei. Altså, det er jo mulig at jeg muligens må kanskje mulig bytte bil da.
For dette her ser jo ikke ut til å fungere så veldig bra. Jeg tror jeg har gjort det litt vanskelig for meg selv. Jeg trodde jeg skulle være borte i butikken, men det går helt fint. Det går helt fint dette her nå. Ok. Jeg tror ikke vi kjører gjennom parken. Jo, vi gjør det, for da sparer vi oss for en sving. Vi sparer oss for en sving, så vi skal ta til høyre her. Men jeg skal ikke være ut forbi denne gang. Så hvis de begynner å svinge over nå, kanskje. Der vet du. Der har vi det. Ok, så hva vei skal jeg nå? Venstre, høyre, høyre. Venstre, høyre, høyre. Så vi skal ned her. Planten har velta, men det ser ut som han ligger der. Av en eller annen rar grunn så trekker bilen til venstre. Tror det kan ha noe med at det kan være sofa på taket, muligens. Nei! No! Jeg tror vi skal skifte bilegg neste gang. For den bilen her gjorde det litt drøyt vanskelig, fant jeg ut. Ok, det går fint. Og så blir det høyre sving her. Jeg skal ta en litt lang sving rundt her. Begynne allerede nå. Ikke være borte i stoppskiltet, for da stopper det. Nå da. Rett frem. Rett frem, pass 3. Ja, det går fint. Rett frem. Og det er den første til høyre her nå. Ja, det er bare en til høyre, så da må det bli den. Ok, det virker som det er en del trær og sånn her, så jeg må være litt forsiktig. Vi har halvannet minutt, så jeg trenger ikke haste. Se her. Enkelt. Alt for enkelt spill. Nå smeller det. Ja, alt ligger oppå ennå. Alt ligger oppå ennå. Ok, next. Ja, ok, men dette her ser jo ikke så gal ut. Jeg tenker vi tar den oppå taket sånn. Og så kan vi sette en eske opp under der. Vi setter en eske på panseret. Setter en eske der. Og så kan vi sette den eske på trunken. Men, hvordan skal jeg få med meg den? Det beste hadde vært hvis jeg kan legge den sånn. Der ja, se her vet du. Og så må, vi har enda en sånn plante. Jeg liker ikke de plantene der. Du står der. Og du står der. Det funker dårlig. Der, for dere... Den der holder han fast. Flott. Men... den der tror jeg blir et problem. Ok, hvor langt skal vi? Vi skal venstre. Andre til høyre. Vi skal langt. Ok, begynn. Vi har 4 minutter. Ok, jeg må gi gass. Jeg må gi gass ganske rolig. Å nei. Ok, dette her fungerer i hvert fall ikke. Her må jeg gjøre noe helt annet, tydeligvis. Dette her fungerte svært dårlig. Hvis vi tar av den, og så legger vi denne her flatt og vrir den den veien. Ok, hvordan skal jeg få med meg denne her? Jeg kan jo ikke ha den bakpå der, pappa, se nå, når jeg gir gass nå. Høy, så dette den av. Jeg kom en halv meter, tror jeg. Jeg tror ikke noe en halv meter engang. Ok, ja, da se nå. Nå ligger det jo støpt her. Ok, hvor var det jeg skulle hen? Jeg skal til venstre her. Ok. Oi. Ok, vi har full kontroll. Ok, det ser ut som jeg kan gi gass. Det er bra. Vi skal teste bremsingen, og bremsingen er bra. Ok, så da er det svingingen som er problemet denne gangen. Så vi skal ta nummer 2 til høyre borte, så bon gass, det ser ut som veien er klar. Dette er jo helt perfekt. Og så tror jeg det skal gå fint å bremse her nå, for jeg har veldig mye fart. Oi, sann. Jeg hadde litt mye fart. Ok, vi prøver det en gang til. Ok, hvis jeg bare prater om noe helt annet, og ikke fokusere på spillet, eller fokusere på spillet, men prate om noe helt annet. Så, hva skal vi prate om? Milkshake. Milkshake er en litt rar ting. Det er kanskje ikke så veldig rart, egentlig. De har veldig god milkshake på McDonald's, synes jeg. Jeg liker veldig, veldig godt den frappe. Det er kaloribomba, men wow, den er god. Ok, her har vi litt hull i bakken, så her må jeg fokusere litt. Glem milkshake nå. Og det går fint. Og så skal vi til venstre her, ja. Ok. Vi skal til venstre her. Og det ser ut som det har lagt seg på plass, faktisk. Det virker som om ting ligger ganske støpt her nå.
Se her, ingen problem nå jo. Ingen problem nå jo. Å, vent litt, skal jeg inn her? Nei, vi skal ikke inn der. Vi skal til venstre her, og så skal vi til enden. Ok. Aha! Jeg tror jeg har klart det. Og her kan vi kutte svingen ganske mye, ser jeg. For saken er at jeg kan ikke svinge for krapt, for da ruller den der blomsterporten av. Og der har vi et hull i bakken, selvfølgelig. Vi har 2,5 minutter på, så dette her skal gå fint. Ok, jeg ser mål. Jeg ser mål! Og ikke for mye fart nå. Ikke gjør noe dumt nå. Ikke gjør noe dumt nå. Åh, det er litt sånn... Oi! Og så inn her... Ja da! Haha! Nice! Det er noen som klarte på 41 sekunder. Hvordan i alle dager er det mulig da? Og ja, men dette her er jo ikke noe problem. Dette her er jo enkelt. Vi setter den opp og der. Litt lenger bak. Sånn. Litt til høyre. Sånn. Sånn. Yes, og så setter vi hundehuset opp og der igjen. Og så tar vi målet. Vi tar målet... Ja, det kan fungere det jeg gjorde der. Noe i den duren, muligens. Nei, det skulle vært litt mer... Oi, ok. Vent! Jeg fikk en idé! Selvfølgelig! Hvorfor tenkte jeg ikke på det da? Nå vet du, nå har vi jo lagt en svær sånn kurver på taket som vi kan ha ting inni her. Og så legger vi den flatt, og så bare litt tallerker og sånn her inni. Sånn som det. Pff, ingen problem! Rett frem, nummer 3 til venstre. Nummer 3 til venstre og så til høyre. Denne her er jo enkel. Denne her er jo veldig enkel. Se her, jeg kan svinge krapt, kan jeg, og... Høy, sånn... Ja, denne her var faktisk litt... Det var nært! Det var veldig nært! Var det her jeg skulle inn til venstre? Ja, det var her jeg skulle inn til venstre. Denne her var jo nesten litt for enkel da, altså hvorfor i alle dager er denne her level et eller annet? Han burde jo vært i starten denne her da, dette her burde jo vært en tutorial. Jeg kan jo ikke kjøre bongas, bare se noe når jeg bråbremser nå, det går helt fint faktisk. Og med bremser! Ok. Jeg trenger kanskje ikke riske det så mye. Ja, da første forsøk. Ingen problem, faktisk. 0,47. Den der skulle jeg ha klart å slå på 0,21, faktisk. Nei, ikke den sofaen der. Jeg liker ikke den sofaen der. Jeg synes den er så vanskelig å frakte. Og så tar vi stolen på panseret. Vi tar strykebrettet. Kunne de ikke pakket de sammen strykebrettet, liksom? Hvorfor må jeg ta det med meg sånn som dette her? Å nei, en ball! Ok, men da tar vi den helt inn til der, og så legger vi ballen oppi her. Aha! I fixed! Og så kan vi legge den der, det skal vel gå fint. Og så TV-en da. TV-en er jo muligens et problem. Der, kanskje? Hvor langt skal vi nå? Rett frem. Første til venstre. Også til høyre. Ok, jeg tror bare jeg må følge litt med på kartet her nå. Ok, så jeg tror dette skal gå helt fint til jeg begynner å svinge. Da får vi plutselig et problem. For den TV-en der, den har nok lyst til å vippe ut. Neida, se her, dette går jo som det suser. Hvor skal jeg hen nå? Rett frem. Nei, der er det hull i bakken. Altså, det er sånn dårlig veivesen her. De burde asfaltert litt bedre, synes jeg. Altså, med tanke på at de ikke har... At de ikke har funnet opp flyttebiler i det universet her. Hva skjer med parkering og sånn? Nei! TV-en knuste. Oi da. Også den TV-en da. Altså, hvorfor gjelder dere skal de ta vare på en TV fra Ørten? Oi. TV-en knuste, men det er godkjent. Ja, men da bare fortsetter jeg da. Nå må de kjøpe ny TV. Det var et hull! Balanser! Jeg klarte å redde det! Oh my god! Ok, men ja, det er på tide de kjøper seg en ny TV uansett. TV-en der er jo fra Ørten, Kim vet. Så skal vi se.
rett frem imellom bilene her nå. Og alt har flyttet seg. Hvorfor har alt flyttet seg? Å nei. Ok, det går fint. Det går fint. Det er litt skjevt, men det går fint. Å nei! Det spillet her, oh my god. Jeg digger det, for det er så dumt. Ok, jeg liker sånne spill som er litt sånn puzzle-aktig. At du må liksom... Du må liksom bruke litt sånn tenking og være litt smart på måten du spiller på og sånn. Jeg liker det. Jeg skulle liksom bare teste det spillet her, det var det som var planen. Jeg skulle bare teste det i en episode, men nå er jeg jo helt hektet da. Men det ser ut som folk liker det, så da bare fortsetter. Det er ikke noe problem det. Høysan. Ok, good. Og så skal vi til venstre her. Så vi har kommet lenger denne gang. Det ser bra ut. Ok, kom jeg inn i mellom hullet der, yes. Ok, vi er snart i mål. Ja! Strykebrettet datt av, men jeg klarte det. Oh my god, her, ta tingene deres. Nå ring noen andre neste gang. Jeg leier den flyttingen her. Ok, denne her burde ikke være noe problem. Altså, vi tar en hulleseksjon, legger den oppå der. Vi tar en til hulleseksjonen og legger den oppå... her? Skal jeg ikke få lov til det? Hvorfor får jeg ikke lov til det da? Ja, men... Ok, kan vi si legge den på hovedet da, og så legger vi den oppå der, sånn. Ja, det så noe ustabilt ut, men vi prøver det. Og så legger vi TV-en... vi legger TV-en oppå der igjen på en eller annen måte. Ok, sånn. Og så den flasken bakpå der. Å nei! Ok, vi skal ikke så langt, vi skal høyre. Høyre. Andre til høyre. Ja, veldig bra start. Applaus. Veldig, veldig bra. Bøkene datt ut. Selvfølgelig. Du har jo lagt hulleseksjonen opp ned, din idiot. Ok. Ok, her må vi tenke litt mer logisk. Jeg lurer litt på om vi nå må ta pick-upen. Ja, vet du hva? Vi skal ta pick-upen. Nå skal vi endelig bruke denne her. For det jeg er nødt til å gjøre, er å legge dette her i trunken. Jeg er ikke i trunken, men i lasteplanen, for dette her kan ikke... Altså, ja, du skjønner. Ok, hva skjer når jeg svinger nå? Kommer alle bøkene ut? Neida, det her går jo bra, dette. Det går jo bra... det er et par bøker som stikker ut her nå. Ok, så vi skal til høyre her. Nei, veien er sperret! Hvorfor det er? Jeg må gjennom her, jeg! Nei. Ok, da får vi prøve det neste. Ok, jeg vet ikke hva bremser der er og sånn på denne her, men det finner vi ut nå. Oi, der er bremser! Oi da! Det gikk galt det! Nei, jeg var ut forbi med hjulet nå! Kan jeg få det med meg, please? Ja, flott! Nå som jeg endelig hadde fått oppå! Sånn, vi prøver det. Ok, begynn. Ok, det virker som bøkene, men en gang jeg trykte på begin, så datt bøk. Det bare setter seg på plass. Det går fint, det. Det er meningen det skal skje. Se nå, vet du. Nå kan jeg jo faktisk vingle litt med bilen og alt mulig her. Ja, men ok, da skal vi ikke være dum. Vi skal ikke ta den veien. Vi skal faktisk bare kjøre helt rundt, for nå ser det ut som vi kan ha litt fart og ha litt kontroll her. Kan jeg ta til høyre her? Jeg kan ta til høyre her. Så vi bremser. Og så høyre sving, og der er litt sånn hull i asfalten her, så forsiktig. Ok, det går bra. Det går veldig bra. Der. Og så venstre, nei da, vi kjører rett frem, og så venstre og andre til høyre. Haha! Nå har vi det, her kommer flyttelasset. Jeg har litt mye fart. Ok, det går fint. Oi, sånn. Ok, første til høyre. Ja, her er det. Jeg ser mål. Ok, så det som er tingen da, folkens. Yes, nice. Ok, hvis vi går til main menu. Det som er tingen, folkens, det er det at
Hvis vi trykker play her og levels, så har vi Island Region. Og det er båter og sånne ting. Så det jeg har lyst til å prøve på er å komme til level 31. Så derfor har vi noen level igjen. Så si fra i kommentarene, vil dere at jeg skal ta alle bretter på opptak, eller skal jeg bare spille off kamera nå til jeg får gjort alle de, og så begynner vi her neste gang. Si fra hva dere vil, ok? Så skal jeg lese gjennom kommentarene og sånne ting som det. Jeg er bare blitt hektet på det spillet, jeg kan ikke få det. Vi ses, folkens. Ikke glem å trykke like, ikke glem å abonnere og sånne ting. Og hvis du trykker på bjeller, så vil du få varsel når det kommer nye episoder. Sett utrolig stor pris på det. Ikke glem at du må være logget på YouTube, på appen din, på telefon eller et eller annet sånt. Og så må du også passe på at du faktisk har aktivert varsler og sånt. Hvis ikke, så får du ikke varsel. Så hashtag bjellegjengen. Vi ses, folkens.